Det har vært lynnedslag I et tre. Mest sannsynlig så har dette gått I bakken og inn I ledningsnettet på boligene som bygningene som står på tomta her. Hovedhuset så har det blåst ut hovedsikring og sikringsskap og gjort en del skade på elnettet. Mens en mindre låve ved siden av oss her, den har tatt fyr. Den var, det ble meldt en kraftig røykutvikling fra den låven klokka 08.48 I dag. Når brannvesenet kom fram, så var den låven fullt overtent. Så vi jobber nå med etterslokk. Det litt vanskelig å komme til, for det vi kan ikke gå inn I bygget. Så vi må prøve å komme til uten å utsette mannskapet for noen fare. Da. Men vi mener at vi har kontroll på det, så det egentlig bare å få... slått det helt ned nå, så etterslokk som vi kaller det da, som gjenstår. Lynnedslag av denne størrelsen, kan du si, det jo ikke så veldig vanlig? Nei, det heldigvis ikke så veldig vanlig. Det treffer såpass tett på bebyggelse. Det skjer en del ganger I skogen, og da da vi litt mer forskånet fra den type skader. Men det skjer av og til. Da gir det også litt utslag, ja. Det voldsomme krefter inn I bildet.